Jeg er på plass på Birkebeineren stadion. Og her et eller annet sted så skal jeg finne to stykker som skal ut på en I3-økt i dag. Hei! Hello, guys! Hello, hello. Hello! Kult å se deg her. Takk sammen. Takk for sist. Hallo, takk for sist. Gratis. Jo, takk. Ser nesten deg bare på TV nå. Ja, hvordan går det her? Nei, det går bra. Vi varmer litt opp, og så skal vi gå. Drag. Lange. Hva slags drag? 6 ganger 10 minutter. Eller, ja. 6 ganger runde. 6 ganger runde. Ja, får vi si. 6 runder. 6 runder. Det er 9. Ikke ja. Det? Sånn, ja, sånn det blir faktisk det. Hva slags intensitet? Kontrollert med utropstegn I3. Kontrollert I3. Hva betyr I3 da? Ifølge Olympiatoppen så er det 82,5% i 87,5% av makspuls. Ja, hør han. Ja. Snittet da? Det gikk bra, så... Ja, det var greit. Følte meg helt ok, og Daniel hadde en skikkelig tung dag, så da så jeg enda bedre ut. Så det er jo gøy. Ja, jeg har litt sånn kranglet rygg og... Ja. Det er sånn, Fanken. Ja, så... Jeg skal faktisk få hjem meg i løpet av uka. Åja. Bare for å finne ut av det. Men i dag var det jævla ille. Torte okay. Ikke ta i, sånn. Tilfellet skulle ryke. Skal ikke ha noe skade nå? Nei. Nei, det er dumt det. Men jeg blir synlig på tunge dager her. Ja, ja. Da er det hjemme til skiskytting.